Nå har det gått 2 uker siden vi har treffet sist. Og det har vært 2 uker med å forberede prøveforelesning. Og det har vært krevende. Det har vært krevende. Men nå skal vi egentlig inn til den auditorium hvor jeg skal gi den prøveforelesning i morgen. Og vi skal teste alt mulig utstyr og bli helt sikker på at det funker. Prøveforelesning er man må i 45 minutter vise at du kan håndtere en tema som blir gitt til deg fra komiteen. I den forelesningen skal du vise ikke bare at du kan din egen avhandling, men også at du kan litt utover det. At du kan sette din egen arbeid opp mot andre relevant, men ikke helt spisse ting som du har jobbet med. Også i dag var det så koselig å si i ansiktet og si at folk er glad og litt spent til disputasen på fredag. Jeg gleder meg til i morgen. Jeg gleder meg til å begynne.